Hei, hva heter du? Jeg heter Edvard. Jeg går i 4A. Det er vel at jeg lærer veldig, at jeg lærer nesten nye ting hver dag. Det morsomste å lære er vel å lære sammen med de andre, og kunne samarbeide. Og hvis du da spør om hjelp, så trenger du ikke alltid å spørre lærer, men du kan spørre de som sitter siden av deg, læringspartneren din. Hvis det er et mål med det, at vi ikke bare gjør det for å gjøre det. Pugge, men også prøve å forstå hvorfor det er sånn. Det er godt miljø i klassen, og hvis du skal jobbe med noe som trenger litt konsentrasjon, så skal det være litt stille. Ikke veldig mye bråk. Og noe som skiller seg ut fra det man gjør ellers, som det vår lærer, vi hadde en brøk, så han tok med sjokolade og lærte oss det gjennom det. Når vi var ferdig, så vi ikke spiser sjokoladen. Da lærte vi mye. Det husker alle sammen. Det kommer jeg til å huske for resten av livet.